tilbake til Senkveld. Det en bursdagsstemning I studiet her nå. For om ikke mange minuttene så får vi besøk av 60-årsjubilanten Bjørn Eidsvåg. Ja, og vi har en fin, fin overraskelse din, så det gleder vi oss veldig, ja, veldig til nå, for nå har vi holdt det hemmelig lenge. Yes, men nå. Denne jenta her har imponert oss så mye at vi bare måtte spørre om hun ville komme og synge for oss. Hun har en helt utrolig spesiell og nydelig stemme som snart 5 millioner har sett og hørt på YouTube. Jeg snakker selvfølgelig om 8 år gamle Angelina Jordan. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all in love for all. Worship and adore. In other words, these be true. In other words, I love you. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all in love for all I worship and adore. Angelina,